Jeg. Å, en. Far. En. Jeg. Å. Høy. Søster. Hei. T. Veldig. Ja, jeg er høy. Ja, jeg. Høy. Faren min er høy. Faren min er høy. Jeg er veldig smart. Jeg. Veldig smart. Du er veldig smart. Der er jeg smart. Datteren min er veldig smart. Get more with